Så det er på tide å gjøre noe ordentlig spennende. Og hva er vel ikke bedre å bryte seg inn hos en millionær? Jeg vil ønske deg varmt hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik L. Norvind. Det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. Og før vi tar og starte og hoppe in game, så må du ta husk å legge en stor tommel opp på videoen her. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes og hva du ønsker å se videre på kanalen. Og abonner hvis du allerede ikke har gjort det. Så det er kveld her i Los Santos, og jeg sitter inn på møterommet her, chillen, sitter og ser litt annet på TV. Jeg har faktisk ingen verdens anelse på hva jeg ser, faktisk ganske lett i serien egentlig. Men vi har jobb å gjøre, så da får vi bare ta oss og komme oss opp. Så da, min kjære gode mann, da er det bare å komme seg opp med en gang fra stolen. Det vil du ikke. Oh, hell no! Begynte å bli vrang her i starten av episoden her. Begynte å bli vrang, det går ikke, vet du. Og jeg skjønner egentlig ikke hva i svarte stever. Eksplodere nynazist. Det er jo hva som skjer egentlig. Eksplosere soldater fra Sovjetunionen. Altså det er ikke bra. Sånn TV som den der, det er ikke bra i hele tatt. Kjem oss på PC-en og se på alt spennende greier som finnes på det internett. Det internett. Internett. Så vår brief her nå, det vi skal da også gjøre, er å recover the copy of Dr. Dre's stolen music from the rich man mansion. Og det skal vi ta også beile og gjøre med en eneste gang her nå. Så vi skal ta også, ok, beklager, men jeg sa det introen at det skal bytte seg som en millionær. Det var det overhovedet ikke, det var helt feil. Det er en billionær. Enda rikere enn en millionær og en milliardær. Så nå er jeg fryktelig spent om jeg står på gjestelista, for det er veldig kleint å komme til denne bursdagsfesten her, denne barnebursdagen her, uten at... Jeg er invitert, det synes jeg er veldig, veldig klent også. Her er noe leddlys, og kanskje det er der vi skal. Altså, I don't really know, men det der var noe store greier. Eller så skal vi her. Rett inn til høyre her nå, ok? Forhåpentligvis er jeg invitert. Jeg krysser fingrene for det. Aha, security greier. Jeg tror kanskje heller at jeg er invitert, men jeg kommer nå i alle fall inn på denne måten. Ok. Får jeg at du kommer inn? Får jeg at du kommer inn? Får jeg at du kommer inn? Nei. Det får jeg ikke lov til. Eller jeg får lov til det, kanskje. Jeg får liksom ikke lov til å komme inn, da. Jeg kjører nå. Å, der åpnet han, jo. Det tok jo litt tid, da, men... tusen takk for at jeg fikk lov til å komme inn. Jeg følte meg litt utsengt, egentlig, der. Et litt sekund, men det går fint. Begynner jeg med allerede å skyte på meg, så jeg må ha kommet meg inn, heller, vet du. At jeg virkelig, det her er bare med velkomsten her. Er det her du ikke mener med å ta meg imot med åpne armer her? Nei, det er ikke ditt som man tar ut folk med åpne armer. Det er feil. Helt forbannet feil. Ok, la oss komme oss litt videre. La oss komme oss litt videre, litt lenger inn. Jeg tror kanskje vi er veldig godt der. Der står det for en person. Jeg skulle ha lurt oss inn dit, men det går helt fint. Skal vi se. Let's go. Hva skjer nå? Må jeg kaste en granat til det? Jeg vil jo ikke øle dere bilene her, liksom. Sitte den i bilene, kanskje? Ok, kom oss videre, kom oss videre, kom oss videre, kom oss videre, kom oss videre inn. Syke biler, hæ? Syke biler. Der da, nå kommer gutta kutt der. Nå kommer B-laget, og så virker det at du kommer i starten. Ok. Det skjer ikke, kompis. Det skjer ikke. Altså, det her går dårlig, altså. Det her går faktisk veldig dårlig. Nå kommer det seriøst enda med vakter. Nå kommer det helikopter. Åh, det er ikke bra. Det er ikke bra. Det var ikke en granatluncher jeg skulle ta oss og bruke der, nei. Altså, herregud, jeg skal ha en shotgun. Let's go. Let's go. Slutt nå. Slutt å gjøre deg vrang. Du også. Ha det. Ha det godt. Hei da. Hei da. Åh, herregud, Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem. Altså, vær så snill og ta meg med til himmelen. Please, vær så snill. Alright, there we go again. Pizza delivery service. Let's freaking go. Jeg får komme oss inn. Use, press E to use the lower security code to unlock the gate. Sånn. Nå skal den egentlig åpne. Men den kan ikke bugge her. Kan du være sånn å åpne? Der da. Jeg må jo se kjør inn i denne gata, eller denne porten her. Herregud, så tullball! Steike han! Mhm. Skal du se på langlysene? Nei, sorry. Her har vi kommet langt, altså. Her har vi kommet langt. Sjekke det her da. Nå er PUBG her, folkens. Nå er PUBG. Det her gikk så mye bedre enn forrige gang.
Yeah. Rick Ross er også, skal egentlig stille Dr. Dre, men kanskje Rick Ross er hjemme også. Kan jeg danse? Kan jeg shake your booty? Kan jeg twerk litt? Ingenting? Jeg liker at jeg bare går rundt her og bare står her som en eller creep, eller liksom det. Men jeg mingler nok, jeg bare... Hallo folkens, hallo. Skulle kanskje være litt kul vi også. Kanskje prøve å kjøre inventory, snacks. Champagne, ja. Ja, vi har jo champagne. Drink a bottle of champagne. Kan være slutt å drikke en... jeg må kanskje skade meg først. Hørtes sikkert veldig nedlatende ut. Jeg må skade meg før jeg kan drikke en bøtte med... Ikke bøtte, men en flaske med champagne. Ja, voldsomt sånn der munnekrykka. Åh, herregud! Hvorfor da, mann? Syk type. Der, vet du, nå tror jeg det skjer et eller annet her nå. Ok, kult. Han bailet med helikopter. Hva skal jeg ta oss gjøre? I don't really know. Hva må jeg gjøre? The man himself har stukket av. Han har bailet. Kan være slett ta helikopter nå. Nå skal jeg få tatt ut den her, da. Nei, det er ikke etter. Du kan ikke kjøre gjennom en busk. Nei, du er jo gæren. Du kan ikke kjøre gjennom en busk. Det er så svarte langt, altså. Svart, altså. Du kan ikke kjøre gjennom en busk. Ser ut som en rosa lollipop som er på stikket av her nå. Hvor er man da? Hvor står man? Der da. Ja, tenk meg det. Klart ikke å lure meg, nei. Ok, come on. Ta frem Widowmakeren. Kom igjen da. Let's freaking go her. Let's freaking go. Follow the business helicopter. Ja, bra vi køler da. Det var ikke eksperten. Altså, det kunne jeg hadde fått der hvis det var ekspert det der helikopteret der. Det er så det er veldig viktig at piloten ikke drikker alkohol også før man opererer et fly som dere der. Det er veldig viktig. Her må vi bare ha fingrene på fatet for alt som det står med prosenter her. Og drikke igjen. Og han der virker veldig ustødig. Jeg vet ikke om det er bare han som er ustødig eller om jeg får at helikopteret brinner. Men jeg skylder på alkohol. Det føler jeg er en god nok unnskyldning. Det gjør alt sammen til politiet i hvert fall. Ah, kom igjen da bro, slutt om å pinne meg igjen. Der ja, veldig fint. Veldig, veldig bra. Endelig skal skje. Og here's Johnny. Jeg kommer for deg, kompis. Jeg kommer for deg. Jeg er på vei. Jeg bare koser dere her. Rett på stranda. Åh, kan jeg kjøre her? Perfekt, nydelig. Fy flate, jeg kjører ikke en bil til sikkert 20 millioner. Nei, gud, gæren. Fantastisk. Here's Johnny. Hallo, kompis. Hallo, bruchacho. Get down on your knees. Skal jeg slå ham? Skal vi slå ham med noe? Skal vi se noe her vi egentlig har av utfordringer her? Det var en bøtte. Det var en golfklubbe. Åh, po! Må bare tappe litt med en golfklubbe. Der er det ok, nydelig. Så litt av endring i planen her nå. Jeg skal ta med telefonen her nå tilbake til agency. Men vi skal da også gjøre litt en stylish. Jeg skal også ta og bryte meg inn på militærbasen her nå, for dere vet. Altså, vi må selvfølgelig lage litt show. Cooking up a show, så da er det ikke bare å ta med en telefon som gjelder seg, altså. Vi må virkelig komme oss inn her også. Og, jeg har sluttet døra her nå. Når i svarteste fikk dere opp døra her, hæ? Når fikk dere opp døra der? Banner, la meg bare få komme over her. La meg bare få komme over. Tusen hjertelig takk. For flate, her gikk jo seriøst som smurt i der. Perfekt. Bare sånn at jeg fikk ikke politi, eller? Eller jeg har i hvert fall ikke politi inn nå. Skal se på hvordan det er, sånn at du går nå. Skjønner, spennende. Skjønner, der hadde det kanskje ikke lurt her. Det der er kanskje ikke så veldig lurt i det der. Nice. Og så tar vi ut her også. Sånn, nå er det klart nå. Det er klarsignalet. Der er klarsignalet. Altså, vi ignorerer det at det var et jagerfly som kjørte foran oss, ass. Vi ignorerer helt det, ok? Så bare kommer vi oss tilbake dit vi skal. Come on. Shit, ass. Dette skjønte å gå stålig, rei. Her skjønte å gå stålig, men dette har jeg hoppet opp. Jeg tror jeg. Ok. Fly lavt. So far, so good. Jeg tror jeg har fått strålende. Så da gjør vi det så stylish som overhovedet mulig, og bare hoppe ut herifra. Woo! Og så, rett til den siden. Altså, det her gikk seriøst. Det gikk så smooth det der. Ja, det gikk så smooth. Jeg tror ikke jeg har vært på det. Ting som har gått bedre enn det her, jeg. Og så der, vet du, når jeg spiller leggelsen ved bakken, tar en liten push-up, viser at vi har muskler, flekser igjen, tar med våpenet inn til agency-et, og that's freaking it, og sånn gjør vi missionet med stil her.
sånn jævlig mission hvis de fikk bare 12.000. Det er egentlig skuffende litt egentlig, men ja, det. Så that basically it. Vi fikk også 100.000 ekstra for en liten sånn bonus pluss den 12.000. Så da vil jeg si 1000 i takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så det gjerne legger en stor tommel opp på videoen. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker neste gang. Du får ta også abonner på kanalen hvis du allerede har gjort det, så får du ha en fantastisk fin av videre. Snakkes vi veldig snart med igjen med en ny video. Alright, ha det godt.